Anbefalt aldersgrense på denne videoen 12 år og oppover. Hei sånn sammen. Jeg står her for å komme med en oppdatering angående våre episoder fremover. På grunn av at vi har for mye som foregår på jobb og fritid, så har vi dessverre ikke nok tid til å sitte og spille en episode på kveldstid, så derfor har vi valgt å ta en pause. Vi håper å kunne gi ut nye episoder når ting har roet seg, så frem til da, kos dere med gamle episoder!